Andresen. Den er risikabel, men se hvordan de løser det. Frøshaug kommer I fart. Gustavsson, her går det fort. David Måhly! Det en glittrende ishockey-scoring som starter I egen zone og ender I nettmaskene. Som vinner den. Skudd! Nilsen som har et godt slagskudd. McIntyre inn og bryter med en gang. Her kan de komme sammen med Måhly, som får den og Store Fredrik Bjørndal selger seg rett foran han, men pucken treffer han allikevel I loffen. Bjørndal. Norge skutt for Sødberg, blokkerer den. Skutt fra Måhly! Kobold skårer! Og det Gullhjelmen som tre fram når de andre svikter. Ja, det store rom igjen for Frisk. Bjørnar skal sette sin andre retur, og der kampen snudd. Og der David Måhly som... Det godt løst på motsatt side. Kommer en avslutning, og der smeller det! Drømmeåpning for hjemmelaget! De oransje. McIntyre. Bra pass inn av Måhly. Krig inne I slottet. Hampus Gustafsson ut til Måhly, og der smeller det. David Måhly I overtall. Den Bakke Olsen. Den pen. Ja, og da David Måhly, mannen du omtalte som trollmann. Tidligere I kampen. Skal vi se hva han kan by på. Og han gjør det så pent, David Måhly. Og det ser så lett ut. Ja, det en bra finte. Det ikke lett, men det... Inni midt. Vanskelig å håndtere for Ellingsen som også mister skjæret. Fortsette å pøse innskåringen på Hamar. Fiske trykker litt I overtalkbildet nå. Altså presser ikke Gustavsson, og det synes også Red Beavers supporterklikken til stjernen populært. Ja, det alltid fint med flippass, men Asker slager mange... Kommer en nyhjel der, og så trer han helt oppunder, og det en glimrende scoring av Måhly. Pasning Gustavsson. Vi får også etter hvert her nå. Montaksen, nei, det Gustavsson. Så her da, kommer muligheten! Den går. Gudlom ute og plukker puck, og det kan straffe seg. Kjempemulighet for å frøse. Kommer det til, og den smeller I krysset. Nunna, og så kommer Valko Olsen. David Måhly har pucken. Nytt skudd, Gustavsson, og se på sniperen fra Hampus Gustavsson. Banker den opp I krysset bak Marshall. I mellomtiden kan Frisk Asker finne på sitt. Strålende passning over på Måhly, og så Bjørndal glitter en hockeyscoring av Frisk Asker. Ja, det vakkert, og får en passning som starter det hele. Gustav opp I krysset. Måhly. Der det fantastisk pass av David Måhly, og påfølgende avslutning. For... Avslutningsminuttet. Nå skal det avgjøres! Det skåret! Umiddelbart! 2-3! Og så lurer de inn den! Holm som får en gratis mulighet. Litt Blabova vinner foran... Prøv å bryte inn kjøkkenveien. Der det stengt, og her kommer Anton Holm alene med Kokman! Og så enkelt kan det gjøres pang opp I krysset. Ja. Her revansjerer seg etter to raske baklengs. Og her det åpent, og reduseringen kommer. Felix Girard, hand opp.
Gustafsson som skjuter I mål! 3-4 med 2 minutter igjen! Det Pedersen. Det bra spill, og det ny scoring! For en effektivitet! Og så det scoring! Og det på litt annen variant nå, mer mål går over, tar med seg hele veien rundt. Så Anton Holm, og der sitter han, venter og venter der, målet. Rart, og det neste røtte puck til målet, og der det med! Lekker hockey fra Frisk Asker, Anton Holm! Ny mulighet her. Målet med puck. Kikker opp, og så serverer han inn I mål til Anton Holm. Og den duoen der, den ser riktig litt. Så Frisk kan svare med en gang. Og den der, hvor det?